Siden du kikker på denne videoen, lurer du sikkert på hvorfor Finn ikke ser ut som det pleide. Kanskje du til og med litt frustrert? Det skjønner vi. Men vi lover, nye Finn mye bedre enn gamle Finn. Finn har nå blitt kjappere, smartere og mer tilpasset deg. Du kan nå søke hele Finn direkte fra forsiden. Det har blitt lettere å finne fram, og bildene har blitt større. At Finn for første gang ser lik ut på mobil, nettbrett og PC har også mange fordeler. Du kan begynne på en annonse i garasjen og gjøre den ferdig på PC-en i stua. Og boligen du så på laptopen hjemme kan du fortsette å se på mobilen på vei til visning. Nye Finn også mye smartere. Den skjønner raskt hva du interessert i, og viser deg mer av det og mindre av alt mulig annet. Du kan enkelt lagre et søk og få varsel hver gang noe av interesse dukker opp. Vi vet denne endringen kanskje gjør litt vondt, men vi lover deg, du kommer til å bli like glad i nye Finn som i gamle Finn. Takk for tålmodigheten, og velkommen til et mye smartere Finn.no. Finn.no